Jeg håper du har satt meg som en skikkelig fixit, for jeg gleder meg til å kjøre hjem helt selv på fire hjul. Vær forsiktig, Sideswipe. Jeg kan ikke være sikker på at jeg har reparert alt før vi er tilbake på Alkimor. Ta det med ro. Hvis dette oppdraget har lært meg noe, så er det at jeg er mye mer enn bare farten min. Og selv om jeg nettopp har blitt operert, er jeg fortsatt den raskeste bolten på denne planeten. Tør du å vedde servostyringen din på det? Vi kappkjører tilbake til skraphaugen. Taperen tar vinnerens patruloppgaver i en uke. Gjerne for meg! Fikset? Hva er greia? Jeg sa jo at jeg ikke kunne være helt sikker på at jeg har koblet alt riktig. Eller jeg tror du klarer å vente til vi er tilbake på basen. I hvert fall til Sideswipe har tatt Strongarms ekstra patruljevakter. Jeg har alltid hatt lyst til å vite hvordan det er å være raskere enn noen! Skrap! Ta det med ro, Sideswipe. Jeg skal være her med deg til vi er hjemme. Hei, vil du høre hvordan jeg festet på hodet ditt igjen? Åh, det er en lang og ekkel historie! Jeg startet med å fjerne de ytre platene på primærservoene. Var jeg nervøs? Nei. Jeg har møtt på tusenvis av farer som... Bumblebee! Vent på meg! Vær så snill!